sett, ja, men de har sett helt forferdelig ut. Velkommen, lyttere, til en ny episode av Fotballprat. Mitt navn Stian Johansen. Jeg sitter her med Kinni, ble kjørt og voldtatt av unggutta i Skeid, Greval. En kort oppsummering der, Kinni. Nei, ikke noe annet enn at det blør litt. Jeg blør litt. Du, som Amal Pellegrino sa, han dumme inn der klarte å pådra seg et gult kort etter 15 minutter. Det var det eneste jeg rakk å se før jeg sovna. Hva er det du driver med? Er den for raske for deg? Jeg var faktisk, jeg har aldri i livet vært så mye på etterskudd som den kampen jeg har spilt nå. Men, spilte du hele kampen? Nei, det var ikke sjans. Men jeg bare hva innrømmer det. Hva ble stillingen? 8-0? Jeg har blitt gammel. Nei, 7-0. Tappte 7-0. Det er fint. Og bortekamp også, eller? Jeg var hjemme, så jeg bare legger seg flat for hele byen. Hele byen? Og kanskje 8 stykker å sove på dere, da? Ja da, men vi har jo byen i ryggen, da. Eller... Hadde etter dagens kamp. Blinkvist som skrøyt av hockey sist helg. Hvordan det var ikke bare hockey jeg hadde sist år, faktisk. Men det, denne runden, da? Denne runden hadde jeg... Hvem møtte dere? Kvikhallen. Og det gikk? Vi tapte 1-2, dessverre. På en soleklar offside-feil på 5 meter fra linjedommeren. Soleklar? Ja, den var så soleklar at til og med kameramannen stoppet filmen fordi han trodde det var offside. Men det ble ikke dømt. Er ikke dette Kvikhallen som hadde han keeperen som tok ballen med hendene utenfor 16-meteren? Jo. Og fikk rødt kort? Ja. Og så dere møter det laget her som ikke kan regler i fotball, og så klarer dere ikke å vinne? Ståpe ut den kvelden her. Beklageligvis. Sånn kan det gå noen ganger. Heldigvis tappte jeg ikke 0-7. Nei, men dere møtte jo fotballspillere som ikke kunne spille. Kunne ikke reglene. Dere har ikke bare tapt kamper i helga. Vi har også tapt mot røde mikrofon- og headset-utstyr. Fordi nok en gang så er det siste liten med å få på plass utstyr som dere kunne hentet for lenge siden. Det er lett å legge skylda over på andre, ja. Og testa for lenge siden, så vi spiller nok en episode med AirPods, og prøvde å få til dette utstyret. Det gikk ikke helt i orden. Jeg kan si så mye at det her, det er bare noe dritt, for det funker jo ikke. Nei, så hvis du har peiling på, befinner deg i Drammensområdet, har peiling på hvordan du kobler mikrofoner opp mot iPhone. En telefon? Så, hva gjør du da, Stian? Sender du deg selv en melding, mail? Da sender du en melding på DM, så får du adressen til Knoll og Tott, og så møter du opp, og så hjelper du oss, og så får du gaver. Og Skinny er penger overalt hjemme hos den, ligger i vegger og på gulv og overalt, så er det bare til å ta det med seg når det har vært det. Jeg har så mye motgang i livet mitt akkurat nå at... Motgang? Er det noen som har motgang i livet sitt, så er det kona til Link. Hun ligger på sykehuset alene, fødselen er i gang, og han prioriterer podcasten. Ja, nei, den er ikke i gang. Ikke bare det! Ikke bare det! Jeg har kona til Link. Hva er det du sa for noe tull nå? Hun er jo kona til Link. Du kunne bare stoppet der. Det er det beste du kan være. Det er samme hvor hun befinner seg, vel? Jeg vil ikke nevne noe om kona di, fordi hun traffet jackpotten der. Jeg trodde jeg hadde mye motgang, og så er det noen som er kona til Link. Å, helvete! Uff! Men vi må jo ta noen som tappte nesten like mye som deg, Kinni. Og det var jo Sarpsborg. Det går ikke an. Hæ? 6-0 tappte Sarpsborg mot Bodø Glimt. Er det kødd? Nei, faktisk, jeg ble ganske overrasket selv. Hvordan taper du 6-0? Er det Glimt som er uovervinnelig, eller er det Sarpsborg som ikke møtte opp til kamp? Det var en jevn første gang. Vet dere hvem det her er? Hvem er det? Sinkeragel is back. Sinkeragel er tilbake, ja. De er helt tilbake. Danskene. Ja. Danskene er tilbake. Uten å kødde. En spiller, en sånn type spiller, han bringer selvtillit til hele laget. Ja, og så tror jeg de har fått selvtillit at de spiller siste runde i Champions League, og da ikke det. Mot Røde Stjerne, faktisk.
Og jeg tror de har fått kjeft for at de ikke klarte mer enn 2-1 mot Røde Stjerne. Så for å sikre seg avansement. Så jeg tror de rett og slett har fått hårfønere. Så at de måtte levere i den kampen her, for å vise at de er på. Men dette var jo, altså, dette her er jo det Glimt-laget som man har pratet om i mange år. De som vinner liksom med 4-5 mål da, i flere av kampene de spiller. Det er egentlig, egentlig er ikke dette et sånt sykt unormalt resultat. Det er bare lenge siden vi har sett at Glimt har gjort det. Ja, jeg er enig. Men er det, fordi de har hentet tilbake blant annet gamle helter da? Men det er bare én. De har bare hentet tilbake én gammel helt. Ja, men det er helten over alle helter. Det er det faktisk. Fordi jeg føler at han, Sinkenager, han var liksom... Liksom, han var liksom den første som gjorde at Bodø ble Bodø. Han var en av de, ja. Ja, ja, med den sesongen han hadde. Og han har jo vært over, han har jo vært i Watford og... Brygge er jo svært. Brygge, ja, han har liksom vært de stedene der da, så kommer han tilbake igjen og... Men, jeg, altså, ja. Det er kvalitet. Jeg må stoppe deg der, du har fått litt kritikk, fordi du sier Bodø. Du må enten si Bodø-Glimt eller Glimt, fordi hvis du snakker om Bodø, så snakker du om byen. Det er akkurat som å kalle Rosenborg for Trondheim, har det folk sagt. Så du må slutte å si Bodø, du må si Glimt. Må jeg si to navn? Bodø-Glimt? Eller bare Glimt. Ja, men jeg sier Bodø, og så har jeg jo Glimt i øyet. Du må jo legge sammen to ting her. Jeg blir sliten. Men jeg synes Jens Petter Hauge, han har kommet seg... Siden sist vi så han på KFM Arena, i hvert fall. Kommet seg. Det gikk ikke an å spille noe dårligere enn det han leverte på KFM Arena. Nei, men jeg synes han har vært god både i Champions League og nå i siste ligakampen. Er han litt stresset av at de har hentet Sinkernagel, eller? Nei, men nå men sist så kom Sinkernagel inn på høyre. Ja, ja, men det er ikke bare han som kanskje føler presset, det er flere klubber som henter spillere, og da presterer de spillere som har vært i klubben fra starten av, presterer bedre. Ja, men jeg tror det er litt sunt, fordi en ting er at du snakker om at ja, men de begynner å prestere, men jeg tror egentlig det handler mest om, det er at de når de henter inn nye spillere, så forsvinner litt av det presset de spillerne har på seg. Så det er en annen spiller som får på en måte oppmerksomheten og ansvaret for å levere. Og det er Sinkernagel nå, som liksom blir hentet bare at han skal hjelpe oss. Dette er liksom our main guy. Og så ser alle på han. Og så får liksom de andre gutta her litt mindre press på seg, litt lavere skuldre, og så kan de begynne å levere da. Jeg må bare spørre om ting. Er det riktig at Glimt gjorde som jeg meldte for litt siden? At man burde hente tilbake en eller flere målpoenggarantister som de har kvittet seg med? Det som er at det er sykt at en klubb som Glimt kan hente en, hvor gammel er han? 30 år? En Sinkernagel som er 30 år? De kunne jo aldri hente han hvis de ikke hadde solgt de andre gutta her. De sier til Sinkernagel at hei, har du lyst til å komme tilbake og spille Champions League? Ja, men tenk hvor mye gulroten, tenk hvor mye de må betale en del for å få han dit også da. Se hvor klubben han har vært i. Han har vært i Watford, Klubb Brygge, har han vært flere steder? Det er ikke billig. Nei, han er ikke noe billig i det hele tatt. Har de ikke lønnstak lenger? Null lønnstak. Men de har lønnstak, men de har løftet taket sitt. Tror du det? Taket der er 100 etasjer. Det gikk fra kanskje 5 etasjer, og nå er det til, som du sier, 100. Nei, de er på Champions League-nivå. De må jo det, hvis de skal konkurrere. Ja, men de solgte jo nå, når de solgte Grønbæk da, for 170. De drar nå til Beograd. De er på flyet nå. Eller har vært. De har allerede dratt, de er der. De er i Beograd, de skal møte Røde Stjerne. De leder 2-1. Det er ikke noe bortomål lenger. Så det er, hva får vi vente? Blir det Champions League på Bodø-Glimt? Det tror jeg. I år? Ja, det tror jeg. Kine Grevall? Nei. De ryker? Men, ja, det er stor forskjell på å spille på gress og kunstgress. Det er stor forskjell. Det er stor forskjell, men
Jeg syns de hadde ganske fin kontroll på de nå hjemme. Og så Ja, på kunstgress. jeg tror de tar den kampen faktisk også. Men det har jo Og skjedd andre ting oppe i Bodø. Det har jo vært snakk om kupping av styret. At nye medlemmer skal komme og melde seg inn i klubben for at de skal kuppe styret og få de sparka pga. de supporterne som er utestengt fra J-feltet. Så de har dobla medlemmer på ett døgn. Så fikk de, hva er det, 1700 nye medlemmer. ok. Er dette muldvarper som skal inn og forstyrre systemet her, eller hva? Ja, tydeligvis. Og da har jo Patrick Berg vært ute og sagt at da legger vi spillerne skoa på sida og sier at dette gidder vi ikke. Er det Det blir lurt å tulle spennende å se. med, er det lurt å tulle med noe som går bra? Ja, det er det Patrick Berg sa, da. Hvorfor gidder dere å kødde med noe Det som er jo greit. Det er jeg enig i, men Glimt kunne gått ut og sagt at ok, det er greit. Vi bomma litt med den straffen vi ga de supporterne som kasta en fiskekake, liksom. De kan gå ut og si at ja, den straffen var litt hard. Den er jo verre enn folk som har rana en bank. Ja, det er helt sykt. Ja, det er Du vet, sånn de man ser. supporterne går glipp av Europagruppespill og nei, Champions League-gruppespill hvis det blir og Du går glipp av sånne ting. 30 kamper. Det er jo 2 år. Nei, hvis Glimt kommer til Champions League-finalen, så er det kun ett. De kan rekke finalen. Nei, jeg tror kanskje det. Nei, de kan ikke Jo, det kan de. Kanskje akkurat. Det er helt sykt. Men skal vi snakke også litt om de spillerne som voldtok Sarpsborg også, eller? Helmersen Kan som jeg snakke om er Helmersen, ja? Dette er en mann som gikk fra Obos-ligaen og kanskje om noen få timer er i Champions League. Det er sjukt hvor fort det kan snu. Liksom Det snur på et halvt år som regel. Ja. Det er helt vilt, liksom. Men Nei, det er han sykt. skal sies at han hadde en latterlig sesong i Obos. Hvor han bøtta inn, da. Men du ser allerede når han spiller òg, du ser at det er en spiss med kvalitet. Ja. Er du gæren? Han Og Høg har begynt å Etter at Helmersen kom, så har Høg begynt å score òg. Ja, nå begynner han vel å komme seg litt oppover på Men Kenny, vi fikk stoppkvaliteten jo noen nå. kommentarer på at det er en danske som ikke har levert i Eliteserien. Og det er jo Varming, som er blitt solgt fra Brann. Men han er ikke spiss. Nei, men det var masse kommentarer på det, var det ikke det, Stian? Det har vært en del kommentarer på danske spillere som ikke er spisser, men jeg ser i kommentarfeltene også på TikTok Han blant er annet litt at angrepsspiller. de krangler om hvor disse spillerne spiller. Ja. Ja, men jeg snakker om spisser som er danske. Det har jeg jo sagt klart. Jeg tror ikke alle fikk med seg det, vet du. Nei, men folk hører jo ikke etter. Jeg kan Nei. putte litt Q-tips i øra, så får du ut litt, og så er du i gang. Men skal vi gå til en Men var ikke han, husker dere han Rade Pricha eller noe sånt? Rade Prica? Var ikke han også dansk? Det er noe du kan finne ut av. Jeg må spørre om en ting. Christian Mikkelsen. To tap i Sarpsborg som trener, og det er begge mot Glimt. Det Det er ikke dårlig som er statistikk. Nei, det som er sjukt med Det som er sjukt med Det er ikke sjukt å tape 2 ganger i Bodø. Nei, det er normalt. Helt vanlig. Det er jo nesten en selvfølge. Men Eneste jeg som er mener forskjellen, er at han har spilt 2 ganger på Aspmyra og har tapt. Nei, han har spilt Han spilte også i Sarpsborg. Ja. Og så har han spilt mot Haugesund, Rosenborg, Brann, Lillestrøm, Sandefjord, Odd og Haugesund igjen. Og da har han ikke tapt. Så han har kun tapt som trener mot Bodø-Glimt. Det er fint ingen statistikk, sjanse. det. Det er lov, Egentlig det. så har han, egentlig så har han ikke tapt, da. Hvis Ja. du kan Det blir trekke jo på det. de kampene. Ja. 100 Han er ubeseira som trener. Han har ikke tapt mot lag som har samme budsjett som han selv. Nei. Så dette er en trener som har gjort en sinnssyk jobb. Ja, men Men faktisk, hvis du skal snakke om Sarpsborg, de har henta latterlig mange spillere. De har latterlig mange spillere. Ja, så er det Men sånn. kan vi gå, kan vi gjøre litt ferdig med den, fordi Bodø 6-0 over Sarpsborg, det er ikke så spennende.
Ok, Du som er men med, kanskje vet du hva som er Ja, men nedrykksspiller? hallo, hallo. Ja, men ikke glem Kasper Høeg, da. Du, kompis. Nå. La vi gå en kamp til, da. En kamp til? Ja. Ja, faen, fyren Så, har jo nærmest la vi gå en kamp til, så vi kan selge den for 100 mil. Ja, det er sant. Men da mangler det bare Ja, han snart oppe på 15 mål. Lillestrøm. Tromsø. Ja, vi må til Lillestrøm, Tromsø. For en kamp. Hva vil du si? Du har mast om det lenge nå. Hva Ja. er det du vil si? Jeg lurer på hvordan at Fredrik Westgård, altså LSK-treneren, eller assistenttreneren til LSK, han får rødt kort av at han løper til den situasjonen med han der tidligere Skjervik. LSK-spiller Skjærvik. Skjærvik. Mens Gabrielsen, som står og tar tak i trøya hans i en halvtime ute på matta der, ikke Rett ved får siden av han dommeren. får, ja, Og rett til han slipper gul ikke. kort. Han slipper Og ikke engang. ikke minst, så er det vel en Tromsø, er det ikke en Tromsø-trener, får jo gult kort under kampen fordi her er det noen stygge sene taklinger, som altså er litt utafor teknisk sone. Han får gult kort med en gang av dommeren. Så hva han drev på med i slutten her, jeg vet ikke om han var sliten, eller om han ville hjem, eller Dommeren? Ja. Ja, men du, kampen er jo Ja, ferdig. men Hva faen mener du? hvordan får keepertreneren til LSK rødt kort, men ikke Ruben Gabrielsen? Ja, det er jo Men hva skal du gjøre, da? Egentlig, Ruben Gabrielsen, han gjør jo riktig. Han gjør det riktig, men han fortjener Han rødt kort etter boka. er Lillestrøm-spiller. Ja, her er Ja. det mange Lillestrøm-spillere som bare står og ser på og Hei. tenker, hva faen er det som skjer? Ruben Gabrielsen. LSK-fansen burde synge sang om Gabrielsen til de neste 100 åra. Hei, det er jo Men hva skal de gjøre, da? De har jo helt andre problemer. De har noen andre problemer å ta tak i enn en Tromsø-spiller som står og jubler foran fansen, for å si det sånn. Men er det Nei, men greit? det er jo Er det greit Hva da? å gjøre det her? Det er ikke en vanlig Tromsø-spiller. Det er ikke en vanlig Tromsø-spiller. Hei, han er eks-LSK. Ja, han er eks-LSK. Og så var det mange som sa at her trodde vi at ingen var bitter og sånn. Leser kommentarfeltet på Facebook eller et eller annet. Men så viste det seg at han Vetle Kjærvik, han var litt bitter likevel. Ja, for hvorfor dro han før sesongen? Ja. Han hadde ikke Nei. fått spille, altså, han hadde ikke fått spille i Lillestrøm. Nei. Altså, han hadde ikke benka Gabrielsen, han hadde ikke benka Garnås. Og sikkert han, og så henta de jo han Sander Moen Foss før sesongen. Ja, men det er deilig med litt fyring, da. Ja, men det løper bort til Lillestrøm-supporterne og stå Man pisser alle i trynet. Det er jo sånn, hei, hva skjer? Og det vant bare 1-0. Det var ikke sånn Ja, men vet du hvem som er for Men god for det Lillestrøm-laget? Vet du det? Det Nei. er Felix Vaat. Felix, hva han gjorde egentlig med Tromsø-spillerne i starten av kampen? Wow! Men Chris, det er ingen som er for gode for det laget her. Kompis, når du ser på Felix Vaat, han kan gå forbi hvilken som helst spiller i serien. Ja. Men han kan ikke gå forbi noen andre på tabellen, da. Ikke akkurat for øyeblikket. Nei, så er det nesten samme faen hvem han går forbi på banen, da. Går ikke forbi en sjef på tabellen. Ja. Hei, de her er Men David de har blitt Nilsen. forbigått på tabellen nå. Vi kan faktisk, helt ærlig, vi må fortsatt prate om den situasjonen med Vetle Skjærvik. Det er jo helt sinnssykt. Hei, hva slags person er det som Jeg skjønner at han føler at han er bitter, så han har lyst til å Hvis han er bitter, bare si hvis han er bitter, han har lyst til å ta igjen på motstanderklubben som ikke liksom ville satse på han, og Ja. så vinner de, og så han har lyst til å ta igjen. Men hei, Hva vær så mener du snill, ikke da. satse på han? Han spilte 20 kamper i 2023. Ja, men de henta en ny spiller, og de ville ikke ha han, da, basically. Altså, hvis det er tilfellet, så er det helt sykt at det er lov. Jeg tenker sånn, du kan godt pisse på alle supporterne som er der, men hei, du pisser på et lag som ligger nede med brekte arm og bein. Skjønner du? Det er ikke noe De har nok problemer fra før av. Kan du ikke Og liksom gamle bare lagkompiser. Du var der nettopp. Det er det jeg ikke forstår. Altså, du vet, det er ikke sånn at dette er et helt nytt lag. Det er ikke 4 år siden han var der, Nei. Lindqvist. Han var der i fjor. Det Det er er baller å vennene gjøre. hans. Ja. Baller? Det er hjernedødt! Det er hjerneblødning! Hvor er Han har ballene? null venner igjen nå, i hvert fall. Det er vennene hans! Herregud, du er Ikke nå helt lenger. du, Han har nei, ikke nå nei, men lenger,
Liksom helt ærlig, du er i en klubb. Hvor lenge mener du at du trenger å være i en fotballklubb Men jeg hørte før du faktisk får venner? på, ja, men jeg hørte faktisk på fotballrådet her, og Løkberg tok opp det her faktisk i fotballrådet og sa at det er litt sånn merkelig med sånne situasjoner når han sier når en utenlandsk spiller drar, sier du I see you, mate. I see you later. Men så sa han at du skal aldri se han karen her igjen. Men det er sånn i fotballdag. Du blir jo kompiser, og så plutselig så stikker en kar, eller du stikker sjæl, og så er det sånn, ja. Det er greit, men han her er jo han har vært i LSK, og dette er kompisen hans. Han var der forrige sesong. Det har ikke gått ett år engang. Og du vet, den gjengen han velger å liksom juble på etter at han har vunnet, de ligger nede i sumpa. Herregud, de har hatt verste motgangen på flere år. Ja, de har jo rykka Men en gang det tidligere, så kommer en det er ikke så redningsmann mange inn. skjer. Det kommer en redningsmann inn. Og det er en som er sportssjef, leder Ja. i Lillestrøm, som sier rett ut at vi henter David Nilsen inn fordi han er ikke redd. Han er litt ukontroversiell. Han er ikke redd for å smelle i bordet når det trengs å gjøre det. Så nå henter Der er en desperat jakt. De Det har beste gått de kunne fra gjort. Desperat. Ja, men Her stinker jo Niso om en runde, da. Det er Ja, beste men de kunne gjort. David Nilsen er klassetrener. Det er det, men han sier jo at vi ville ha noe helt annet enn alt vi har hatt før. Vi Ja. ville ha en som banker i bordet fra første stund. Det Men hva med passer Hans perfekt. Erik Han har Jødegaard, vært som takka nei? Han takka nei. Og da er det perfekt å få inn David Nilsen. Han har vært i Danmark, der de spiller på gress. Eller skal spille på gress hjemme. Og som han sier, Messi er og i tillegg Kinni. Han er dansk. Det er kamp. Akkurat nå, når jeg ser på tabellen, det er 10 kamper igjen. Så de kan ta 30 poeng. Ja, de er oppe på 50 poeng, da. 10 av 10 seire fra nå, når David kommer inn. Om Ti av to ti kamper. seire. Lillestrøm. David Nilsen begynner nå mandag. Vi sitter her mandag rett før midnatt og spiller inn. Han har begynt arbeidskarrieren sin. Oppsiden. Han har begynt Jeg tror ikke han arbeidshverdagen i gadd å se Lillestrøm. på Tromsø-kampen engang, for den var kjedelig. Koffa er nå på fredag. Søndag 15.9. Lillestrøm har en pause på 15 dager. 15.9. så møter han sønnen sin Noah Holm. På hjemmebane mot Rosenborg. Hvis kampen er tapt, Lillestrøm har tapt, det ligger under 2-0, det er 85. minutt, Noah Holm kommer inn eller er på banen og ikke har scoret, gjør David Nilsen endringer sånn sønnen hans får lov til å putte et mål? Er du Hadde ikke det syk? vært sinnssykt? Ja, det var sykt. Bare alle opp, full For å si det kobling, full sånn, kjør nå. Bare for at Noah, sønnen skal score et mål, er det mulig? Kinni, jeg har hadde du sett gjort det på som far? innsiden. Jeg har sett på innsiden av Rosenborg, Stian. Og det kan jeg si deg, Kinni, er at Noah trenger ikke noe hjelp til å score mål. Men som Han far fikser må det man jo sjøl. hjelpe til. Han fikser det sjøl. Han trenger ikke noe hjelp. Og det har vi sett. Han scorer jo mål. Jeg Han ser scorer ikke for nummer meg to, da. at, jeg ser ikke for meg at David Nilsen er en far som serverer ting gratis til sønnen sin. Altså. Nei. Har vært litt artig, da. Da kunne han venta en uke da, med å ta over laget. Han kunne bare venta og latt Rosenborg møte Lillestrøm-laget som har spilt nå. Der renner jo faen meg inn i hytt og pine. Det er helt merkelig. Nei, men jeg er helt sjokkert, jeg. Men jeg syns faktisk at han derre Skjærvik er jo faen helt sykt. Jeg kommer ikke over det. Jeg kommer ikke over det. Altså, Jeg hvordan kan kommer du ikke gjøre over det? Hvordan kan du Hans gjøre Erik det mot Ødegaard. egne gamle lagkamerater og kompiser og som har hatt liksom, Han har jo fulgt med på LSK. Han har jo sett at hei, de har ikke vunnet på 15 kamper. La meg være litt grann kompis, da. Vet du hvem det minner meg om? Det kunne vært deg, det kunne Nei. du. Du er litt sånn type. Nei, jeg er langt ifra. Faen, sjuk i huet, eller? Til og med Vi har jeg fem, er det. Lillestrøm har nå fem tap på rad. De har nå Koffa, Rosenborg, HamKam, Molde som neste Ja. motstandere. Det begynner å Hvor bli så ille nå. snur det? Hvor snur det? Hvor det snur? Det begynner å bli så ille at Unibet og Norsk Tipping og sånt, de fjerner LSK fra du kan tippe på hvem de møter.
Det kommer til å komme sånn der at det er ikke lov til å tippe på motstanderen Lillestrøm spiller mot. Det er faen meg helt utrolig. Haugesund, Fredrikstad. 1-0 til Haugesund. Ja, det er vel... Nei, må man bare skryte litt av Haugesund da. Det fortjener de nå. Klatrer oppover på tabellen. Ja, de slår jo Fredrikstad-lag som, ligger på femteplass. Så det er ikke noe dårlig lag de møter. Men det er jo ulempen til et lag som Fredrikstad, da. Det er jo at de baserer jo spillet sitt på veldig mye innsats og trøkk, og vi skal jobbe hardere enn motstanderen. Og så møter de et Haugesund som egentlig er noe av det samme, da. Så det blir bare hardt mot hardt. Har Fredrikstad blitt dårligere etter at de har byttet trener? Ja. De har kanskje blitt svekka, men de har noen ballspillere. Ja, men jeg tror de faktisk... De ser ikke like solide ut bakover. Nei, de har blitt noen prosent, hva skal jeg si, de har blitt noen prosent dårligere. Jeg tror de har skrudda, litt noen av spillere har skrudda, for de vet at de ikke den bøtta kanskje kommer på samme måte. Nei, en trener har latterlig mye å si, faktisk. Ja. Det er helt sykt hvis du vet hva treneren vil ha. Og ja, litt sånn som i Lillestrøm også da. Mm. Når de skal nå ut og de skal plukke trenere, de plukker David Nilsen. De plukker han fordi de vet hva han er god for. Ja. Men det var totalt sett så var ikke det her noe... Det var ikke en kamp du setter deg ned og spiser lørdagsgodtet til, for å si det sånn. Nei, og så var jo... Haugesund skårer jo med en drømmeskåring. Ja, drømmeskåringen er jo via. Nyhammer som skårer. Ja, men... Halvåret? Ja, det er altså den skåringen der, han skårer ikke 10 sånne i løpet av sesongen. Det gjør han ikke. Så de har litt sånn... Dere har meldt Haugesund nord og ned, holdt jeg på å si. Sør og ned. Ryker det? De er fortsatt nede. Ikke bare det, ja. Men når du begynner å se på tabellen nå, og du begynner å se på de lagene som ligger der nede, og så ser du liksom at... Nå har Lillestrøm har jo gjort sin del av sin del for å ikke rykke ned med ny trener. Sandefjord er Sandefjord. De rykker nok ikke ned uansett. Og da har du igjen fra Kristiansund og nedover da. Odd Haugesund og Men Kristiansund har spilt 18 kamper, så de har 2 til gode. Ja, det er vel ikke noen fordel for det laget der. Det vet vi ikke nå. De vinner jo ikke kamper. Det gjør ingen av de andre i nedover. Vi må dra til Molde. Og det er... Trenger vi det? Det er noen som skylder en person en unnskyldning. Kini, vil du starte? Berisha, unnskyldning til han. Du totalslakta han for 2 episoder siden, hvor du sa at han har blitt fryst ut av laget og... ikke kommer til å bli solgt for noe som helst. Ja, Kenny, si unnskyld til Berisha. Jeg skylder jo ingen en unnskyldning. Jeg fikk høre at han har blitt fratatt et nummer til et annet nummer. Og han ikke har blitt sett på draktnummer. Han bytta draktnummer. Jeg spurte, hvem er det som bytter draktnummer fra 9 til 14? Og Kenny, i full alert, utfrysning, ikke ønska, karrieren er over, ødelagt. Berisha. Her er dum og dummere. De to beklager, men vi har deg. Vi satser på at vi ser deg på banen snart og putter... Bare vent her, slutt da! Wow, vi har ingen! Hva er det der? Piss! Her er det løgner som sitter og skyter ut ting som man ikke har kontroll på. Vet du hva? Det er kun hans feil. Han som dere ikke ser på kamera. Han er en tulling. Han gjør researchen sin på Wikipedia og ChatGPT. Hvem gjør det? Jeg må melde her at jeg sa Berisha har ikke drakt nummer 9 lenger. Han har drakt nummer 14. Oi, tommel opp. Nei, ja.
Og så sa jeg igjen, Hvor hvem er er det han som blitt bytter av? fra 14, hvem bytter fra 9 til 14? Hvor er det blitt av Berisha? Han er ikke skada lenger. Han burde komme tilbake snart. Skal han ikke spille mer for Molde? Har de henta ny spiss? Er han ferdig? Kindy Spiss. Vi har henta ny Greval. spiss. Kindy Greval hadde han hadde Vegard Hansen ved siden av seg, som hviska ting i øret hans, og gikk på full rant. Full rant. Og det var nesten så du snakka stygt om landet Kosovo, Albania, alt, og vi måtte stoppe deg. Det var helt hurra meg rundt. Røver, ja. Her ble det hele røverhistorien. Men nei, det jeg sa, det står jeg for hvis det var sant. At et Får lag Berisha en unnskyldning? Ikke fra meg. For... Link? Hva mener du? Jeg sa at hvis jeg hadde vært Thierry Henry-fan, så hadde jeg selvfølgelig bytta til nummer 14. Det sier seg selv. Men det er forskjell på når noen sier til deg hei, hei. Klubben har tatt fra han nummer 9 for å gi det til han nye spissen som de har henta, han dansken de har henta, enn å si at hei, han ville frivillig bytte før sesongen. Heldigvis Det er jo har vi klart en bror i Molde som vi kunne få litt informasjon fra, så vet du hva? Jeg skal være mann nok. Jeg tar den for dere to. Og sier Berisha, vet du hva? Nei, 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 ikke Jeg gjør det. beklager Ikke på gjør det. vegne av Nei, nei, av Stian. Beklager på vegne av Stian. Ja, jeg har det ikke er gjort helt noe feil. greit. Det er greit. Bare ta kontakt da, hvis du vil komme på podcasten, og så kan vi ta det der. Berisha, vi har trua på deg. Kinni beklager. Hva i helvete er det som skjer her? Hva faen? Det var det beste jeg har hørt. For en gjeng, altså. Det er det verste jeg har hørt. Men vi må ikke glemme at Molde vinner faktisk 3-0, altså. Men det som er sjukt i den kampen her, er at første mål til Molde, så er det de som vinner dueller inne i 16-meteren til HamKam, som er et duellag. Hæ? Hvordan er det? Er det noe? Eikrem er nå toppskårer i Eliteserien. 10 mål. Ett mål unna egen rekord. Dere har meldt at Kompis. Spillere skal skåre bøtte inn med mål. Kompis, Blir Eikrem toppskårer? Eriksen har flere Eriksen, som er en løpsmaskin på midtbanen, egentlig, har flere mål enn halvparten av spissene i Eliteserien. Hvordan Han er det spiller mulig? spiss, da. Ja, men Han han er spiller ikke noe spiss. spiss. Han spiller spiss nå fordi han er De har ikke han kunne Han kunne fort hatt, han kunne fort hatt to mål i denne kampen her, altså. For meg er det bare sjukt at han, som egentlig ikke er spiss, han har flere mål enn de som har spilt spiss i 10 år. Han spiller jo på det som skal være Norges nest beste lag, da. Hva er det som er sykt med det? Ja, de ligger, hvis du spiller Ja, de ligger på fjerdeplass. Ja, men før sesongen så skal de komme på andreplass. Ja, så det er Norges men nest vi har beste jo lag. Fasit etter 20 runder. Eller 19. Men, ja, men han spiller på, Kinni, et lag som de har han spiller på et lag. De har én mindre spilt enn Viking, som ligger på andreplass. Og hvis de vinner den hengekampen, så har de 1 poeng mer enn Viking. Da ligger de på andreplass. 1 poeng mer. Det er jo det jeg sier. Ja, du sier Jeg sier at han spiller på et ikke lag Ikke snakk han stygt om Berisha nå. Ikke snakk stygt om Berisha nå. Jo, Nei, faen, hold det navnet unna deg. Unna munnen din, Kenny. Sjuke folk, ass. Nei, men hør nå. Dette er Eriksen. Han spiller på et av Norges beste lag. Og det er laget som de angriper. De skal skåre en av de lagene som skal skåre flest mål. Og så er du overraska over at de skårer mål. Jo på et lag som er et av de som skårer flest mål i Eliteserien. Og han er spiss på det laget. Faen, du kan putte meg på det laget der foran der. Og til og med jeg kan skåre 3 mål i løpet av sesongen. Og de siste årene har jeg skåret 1 selvmål. På 3 sesonger har jeg skåret 1 selvmål. Ja, nå har Molde skåret nest mest mål i Eliteserien, sammen med Viking. De har 37 mål. Molde skårer mål. Molde skårer, De har alltid skåret mye mål. Molde, Bodø, Brann. Fader, det renner jo inn mål. De skårer ja, jo bakover òg. Hele tida. Ja, men så er du overraska over at Eriksen skårer mål. Han er spiss på et av de beste lagene som spiller
best angrepsfotball. Det er som å bli, du blir overrasket hvis en angrepsspiller hos Liverpool har målpoeng. Angrepsspiller? Men dere må tenke på en. Får Molde andreplassen, Viking eller Brann? Det som er viktig nå er andreplassen gir kvalik til Champions League. Det er viktig. Det er snakk om masse penger. Blir det Molde som stikker av med dette? Hvis Viking går på samme flausen som de gjorde i fjor. Kollapsen. Så blir det fort Molde. Fordi de finner formen. Viking, Brann og Molde, de er, det er hip som happ. Det er samme, ja. Ja. De er helt like. Det er, jeg, ok, hvis jeg skal som, så synes jeg kanskje Viking er litt svakere enn Molde og Brann. Men det er ikke stor forskjell på de lagene der. De spiller på litt forskjellige måter bare. Men det er ikke sånn superstor forskjell. Nei. Det som er kult er at alle spiller på litt sånn, de spiller på forskjellige måter, da. Molde spiller litt sånn, ja, med den treeren sin bak, og triller kule, og kommer rundt på siden, og dundrer på inn i boksen, og så har de Eikrem med full kvalitet. Brann er bare trøkk. Ja, Brann er bare kjører. Ja, de bare kjører på med indreløpere, og hytt og pina. Og så har du Viking med gjengen foran, da. Med Tripic og Austebø. Faren til Stavanger. Snart er han bestefaren også. Hva er det som skjer? Det er helt sjukt å melde her. Kan vi dra til, ikke Sandefjord mot KBK, kan vi dra til Jakob Dunsby mot Oscar Sivertsen? Og verdens beste pauseintervjuer i TV2? For en pauseintervjuer! Det liker du! Han fyrer opp Jakob Dunsby, og får han til å klikke på dommeren. Og ikke bare det, han får han til å si vi spiller voksenfotball. Og så går han til Oscar Sivertsen etterpå og sier Jakob Dunsby sier at vi spiller voksenfotball. Har du noe å si til det? Og da smeller Oscar Sivertsen til og sier jeg skal vise han voksenfotball. Eller vise han i andre gang. Hva er det for en pause? Gi han en lønnsforeldelse, TV2. Han gjorde noe kjedelig om til noe sinnssykt. Ja, jeg begynte å se på Sandefjord KBK. Få han til hovedkampen, hva slags? Ja, det er, han fikk to spillere til å fyre mot hverandre uten at noen skjønte hva som skjedde. Helt ærlig, det er det sykeste frisparket jeg har sett i hele mitt liv. Men, det er jo aldri frispark. Det er greit at vi står og snakker om det her i pausen. Men det ene som får gul kort ut på banen, vet du hvem det er? Det er jo trenerne til Kristiansund. Link er sånn forbanna på dommere som vi trener ja, gulvet. Hva skjer da? Nei, men når en spiller står og sier hei, vi skal vise dem hvem som spiller voksenfotball i pausen. I hvert fall ta et gul kort, altså vis at du har vært og tatt en takling eller et eller annet. Ja, du mener til spilleren da, etterpå, ja. Du skal vise dem. Du kan ikke stå i pausevideo og si nei, jeg skal vise dem hvem som spiller voksenfotball, så får du ikke gul kort i løpet av kampen. Snakk på deg, si et eller annet til dommeren i hvert fall, da, på vei ut. Si jævla ja, taper eller et eller annet. Eller takle noen da, i hvert fall. Ja, bare takle noen. Ja, men er det frispark? Er det frispark imot? Aldri i livet. Det er aldri straffet. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Det er ikke frispark. Aldri i livet. Men, herregud. Dommer blåser etter at... Dommer blåser etter at ballen har vært i mål. Han avventer. Avventer? Det er ingen som skjønner noe som helst. Nei. Aldri hvordan, i livet om hvordan det Hvordan var ikke jeg inne og sier at det her er obvious feil? Hallo? Hva skjer? Du vet... Hvis de lar den der, hvis det der er frispark, da kan du bare glemme alle cornere i verden. Kompis, det er så mye holding og riving og dytting på corner. Så det er helt enig. Da kan du bare putte av tempo, så putte lokk på det, og så bare sende det og gå. Ja, bare putte på lokket, ikke sant? Ja, det er ikke, da kan du bare dømme frispark hver gang det er corner, da. Trenger ikke å se engang. Eller straffe. Ja, jo, det må enten bli frispark eller straffe hver gang. Ja, ja, bare en av de er greit. Det må bli en av de, det er 50-50. Han er så vidt borte, han. Herre, jeg skjønner at fyren... Du vet, fyren han... hva heter han som hedda den ballen? Dunsby? Dunsby. Herregud, han har tenkt til å...
klikke i vinkler, og så bare skjønner han at hva f... liksom, det er så sykt at han bare skjønner at nei, han sier rett ut at hva med dommeren? Aha, han går det ikke an å snakke til, så bare går han. Ja, det er jo helt riktig mann, altså. Nei, men det skal ikke være mulig at det... Og det verste var at hadde ikke Sandefjord vunnet den kampen her, det hadde vært et ram. Ja, ja, er du gæren? Det hadde vært et ram. Og folk kan si at ja, man er dritt lei av å snakke om var og ditten og datten. Men hei, nå har de sagt at de skal gjøre forskjell på ting og høyre og venstre, men jeg ser fortsatt ingen forandring. Altså, jeg synes det blir feil. Når du gærer å dømme feil, eller det blir gjort en feil, og så blir var dratt inn, og så blir det gjort en feil til. Hallo? Du kan ikke rette opp med feil med feil. Det går jo ikke. Nei, jeg bare tenker at hvis du skal dømme på det der, da kan du aldri ha noe... Da må du dømme på hver corner. Vi spiller jo ikke basket. Det der er jo... Jeg mener nesten at han er så vidt... Han er egentlig ikke borte, han. Jeg mener at det er så lite. Ja, i boksen, folk river hverandre og drar i hverandre. Har du sett noen ganger når liksom drakta bare rives bortover? Ja, ja. Og så bare sånn, nei. Det er en nei, trener i Sandefjord. Han ser ikke Ødegård. Han takket nei til Lillestrøm. Han takket nei til en ganske stor klubb i forhold til Sandefjord. Han ligger over dem på tabellen. Men, ja, men spørsmålet nå er... Jeg tror Ødegård har vært... Han har jobbet i finansbransjen. Og never grip a falling knife er et ordtak de bruker i finansbransjen. Hey, så jeg tror han har sett på det og tenkt at det ser ikke ut. Can you say it again? Never grip a falling knife. Mm. Stian, tar du den på spansk, eller? Pepperoni pizza, puta. Ok. Den er glad. Nei, men... spørsmålet mitt er, David Nilsen trener ut sesongen. Hvis han tryller, ny kontrakt. Hvis han ikke tryller... Jeg tror ikke de får noen mye bedre trenere enn David Nilsen. Nei, men hør meg ferdig. Har du hatt han, Lindqvist? Jeg hadde han i godse. Ja? Ja. Kan jeg avslutte min greie? Ja. Spørsmålet mitt er, Hans Erik Ødegaard, har han sagt til Lillestrøm at «Hei, jeg må fullføre det prosjektet her, ut sesongen. Jeg skal overleve med Sandefjord, og så kommer jeg til dere». Nei, er han en langsiktig... Er han en langsiktig... Han får gjøre som han vil i Sandefjord. Bygge og spille som han vil. Ja, men tror du ikke han får bygge og spille som han vil i Lillestrøm etter hvert? Nei, ikke med den samme, ikke med den samme roa. Kenny, du som deler gleden av å gå med det faste treningstøyet på sats som Hans-Erik Ødegaard gjorde. Samme treningstøy i 10 år, er det ikke dere to kjent for det på sats? Hva har du å si? Hva har du å si nå? Jeg synes det er kult at David Nilsen kommer tilbake til Eliteserien, hvertfall. For han er en trener som, litt sånn som de sa, da, du vet, han sier ting og gjør ting som... Han tør å si ting, da. Man kan skape litt ekstra. Men som jeg tror da, en trener som Ødegaard nå, jeg tror han faktisk tenker at hvis han skal ta en... Jeg ser liksom ikke helt hvem klubben han skal ta i Norge, hvor han tenker at dette er mye bedre enn det jeg har i Sandefjord. Med alle andre klubbene i Eliteserien? Unntatt Kristiansund? Nei, men sånn jeg... Altså, og Koffa? Jeg tror han tenker at, hei, hvis jeg skal noe nå, så kan jeg like gjerne bare dra altså, rett til utlandet. Ja, det er ikke mye til å starte på et nytt prosjekt til å danse. Nei, jeg mener, hva skal han gjøre i... Det er som du sier, Stian. Nei, Lillestrøm hadde lyst på han. Hva skal han gjøre i Lillestrøm? Bygge klubb, komme seg ut i Europa, kanskje? Men det er jo det han gjør i Sandefjord. Han bygger klubb. Tror du Sandefjord noen gang kommer til å kvalifisere seg til Europa? Med Magikken som... Det gjør de ikke. De skal jo kjempe der nede, men tror du Lillestrøm, at han får fiksa det Lillestrøm-laget her opp? Og hvordan skal han med... Det er ikke noe kuttfiks når vi ligger på 15. plass. Nei, men uansett da, når du tar over Lillestrøm,
Hvordan skal du konkurrere med lag som Bodø-Glimt, Viking, Brann, Molde? De blir jo bare større og større. De klubbene får jo bare mer og mer cash. Og du vet hva de sier? Cash is king. Det er Kinney sitt ordtak. Ja. Ja, men hva skal han gjøre? Hva skal han gjøre i en klubb som Lillestrøm? Som skal han bruke fire år til da, på å komme opp til Europa? Du tror han går rett til en... Hvis han drar til utlandet, hvor drar han? Hvor kunne han trent en klubb i utlandet? Ja, det er jo et godt spørsmål. Da. Men han får jo mye gratis når du har sønnen som er kaptein på Arsenal, vel? Som han har produsert selv. Han fikk ikke så mye gratis, han fikk Sandefjord. Så det er en mann som har bygd seg opp fra gråstein, altså. Det har han ikke det hele. Du må se hvor han har vært, da. Han gikk fra... Han hadde juniorlaget til Strømsgodset. Og gikk og ble hovedtrener i Sandefjord. Det er jo helt sykt i seg selv. Det var en som hadde junioransvaret i København, og gikk opp i hovedtreneransvaret i Rosenborg. Ja, det er jo helt sykt, egentlig. Og det er også i min klubb. Sanchi Manoharan var også en junioransvarlig, var det ikke det? Utviklingsansvarlig. Og nå hovedtrener. Vet du hva? Dine utsagn får bli dine utsagn. Vi vet hvordan det er. Ja, ingen som Nei, jeg spør. Hvorfor går det ikke til Lillestrøm? Den fella går ikke. Nå spør du. Ja, nå spør du. Ja, er det ikke meningen at man vil utvikle seg og gå høyere opp og utfordre seg selv? Kommer han etter sesongen? Det er spørsmålet mitt. Jeg er enig, men poenget mitt er at du snakker om at du skal gå oppover. En fotballtrener som trener Sandefjord nå. Hvor mye mer oppover går du når du bytter fra Sandefjord til Lillestrøm, når Lillestrøm ligger der de ligger? Stallen til Lillestrøm, utgangspunktet til Lillestrøm, mulighet til Lillestrøm, forutsetningene er mye større enn Sandefjord. Det er greit, men når du er en trener, så har folk lyst til å se på deg, og folk blir mye mer imponert av at han klarer å holde plassen med Sandefjord, enn at han som trener kommer på sjetteplass med Lillestrøm. Ingen bryr seg. At han holder plassen med Sandefjord, du får, som trener, folk tenker, wow, det er jo helt sykt at han klarer det. Hvordan klarer du å holde plassen med det budsjettet, og hvordan klarer du å spille den fotballen med det budsjettet du har? Mens Lillestrøm, du kan komme til og med opp på femteplass. Folk skal tenke, ja, han er bare, det er jo en vanlig sesong. Skjønte du hva jeg mente? Ja, men skjønte du hva jeg mente? Jeg skjønner, du er helt sinnssykt klok. Viking... Vikingstrømskotse. Vikingsupporterne, mange av dem, velger å protestere mot VAR. De har på en eller annen måte fått med seg klappstoler, bord, ketchupflasker og alt mulig rart inn på tribunen. De har hatt sekkeløp og hva de ikke hadde i første gang. Mens andre får ikke lov til å ta korken på brusen en gang. Når de skal se på kamp. Hva skjer med godset? 5-2? Ja, det var noen som trodde at de var friskmeldt etter forrige seier. Og så blir de jo tatt med buksa nede i Stavanger i stedet for. Det er jo et vikinglag som spiller tiki-taka inne i godset sin 16 meter. Har de vært hos legen og forlenget sykemeldingen, eller? Den er blitt forlenget etter helgen, ja. Det er fortsatt litt hoste der, ja. Ja. Fordi det er en... De går litt rart også nå, eller? Hvis du ser dem, så kan det alltid gjøre det, ja. Men fordi det er en som er på skåringslista, han er heit. Men det hjelper ikke når du slipper der. Fem, da. Det er en Melkersen der som ikke bare skårer, men får et mål. Ja, herregud for et mål. Han, altså, leverer du... Det blir 1-1. Og Godset tror de er med i kampen. Ja. Men Trippic, han sa det. Vi får vente og se hva som skjer etter pausen. Fordi da har supporterne lovet oss å være med oss. Fordi de protesterte mot VAR i første gang. Så da skal Godset få kjørt seg. Og han meldte det, og Godset fikk kjørt seg. Noe så jævlig.
Altså, Det er faktisk Viking var ikke, var ikke ferdig med den å kampen feire her. 4-2-skåringa før det ble 5-2. Den kampen her, den er faktisk, det er nesten styggere enn Bodø-Glimt-Sarpsborg. Ja, men helt ærlig, det er faktisk det. Det er ikke krise for Sarpsborg å tape 6-0 mot Bodø-Glimt. Men den her, jeg tror Godset er mer stressa enn det Sarpsborg er når de taper 6-0 mot Bodø. Ja, absolutt. Det tror jeg òg. De ligger jo akkurat samme sted på tabellen, med 23 poeng hver. Men det er ikke lang vei ned til grøsskanten, altså. Du skal ikke så mye utafor før du havner uti, altså. Og så er det måten, men, det er måten du taper på, ikke sant? Ja, ja. Noen ganger du spiller en kamp hvor alt er bare stang ut, men litt sånn som Sarpsborg. Alt er bare sånn fy faen, mye uflaks og utur det går an å ha i løpet av en kamp, samtidig som det andre laget treffer på alt. Så har du Godset Viking, da, hvor det er bare sånn faen, Godset er liksom bare De burde hatt 3-4 krisemøter til nå. Men det er som Bråtveit også sier etter kampen, at de skal ikke være et lag som slipper til Viking på dødball. Og det er jo helt enig. Godset er jo ikke et lag som skal slippe til målsjanse på dødball. De er mer enn gode nok kodespillere til å holde seg unna, eller for god til det. Med både Torje og Valsvik og Flekka og Men helt ærlig, i to sesonger på rad, de to siste, Viljar Myra, han redda så mange Godset i men, så mange situasjoner. Ja, ja, men Bråtveit òg har noen sinnssyke redninger, men til slutt så blir det for mye. Ja, ja, men det er selvfølgelig, når du slipper inn 5 mål, du skal ha noen redninger også. Hvis ikke er du helt sinnssyk. Men jeg snakker om at Viljar Myra gjorde redninger som gjorde at Godset spilte enten uavgjort eller vant kamper. På et helt annet nivå enn det han Bråtveit gjør. Ja, det er en grunn til at Viljar ble solgt til Danmark. Kjøpe han tilbake, da. Ja. Tror ikke det er økonomi til det. Men jeg må si at er det her den sykeste sesongen av Eliteserien man har vært borti? 100% er den sykeste. Her kan alt skje. Det er så nice at det er så mange lag som kan rykke ned. Det er 100%. Så heftig. Tenk, du sitter i siste serierunde, og det er 6 lag som kan gå ned. Om det andre laget taper, eller dersom, eller hvis om at det er helt sykt. Heldigvis er jeg ferdig med sesongen min, og jeg kan sette meg ned i sofaen med en kebab og nyte siste serierunde. Og dere rykker ikke ned? Hæ? Dere rykker ikke ned? Vi? Nei. Ja. Vi skal på kvalik til opprykk. Vi vinner de 8 siste, vi nå. Ja, men dere er på nedrykk nå, da. Ja, men vi skal vinne de 8 siste, så det er null stress. Ja, lurt det. Men altså, vi må ikke bare glemme. Altså, ja, greit, Godset er Godset, men Viking, altså, de er on fire. Viking er on fire nå. Vet du hvem som ikke er on fire? Vet du hvem det er? Hvem er det? Det er Odd. For de er helt sist. Oh. Og Kinni, hva hadde du gjort hvis du hadde sittet? Da hadde treneren fått sparken for lenge siden? Jeg meldte jo dette her før sesongen starta. Kanskje du skal ta telefonen til Telemark? Ja. Jeg sa jo det før sesongen starta. Det er helt sjukt. Men det er sånn, helt ærlig, jeg blir imponert av det vikinglaget her. Viking? Vi snakker om Odd Rosenborg. Ja, men jeg må bare si Vi alle vet at Trippers er faren til Stavanger. Og han er bestefar nå etter sesongen, hvis de havner i toppen. Ja, men helt ærlig, jeg snakker om det, liksom, se hva som skjer, da. De mister spillere. Glimt kommer og henter spillere fra Viking. Plutselig har de Sarpsborg har jo henta spilleren deres. Ja, Sarpsborg Altså, alle andre eliteserieklubber kommer og henter spillerne deres. Og så bare kommer det nye spillere og bare spiller som Jeg tror de gror på trær, altså, der nede. Ja. Hva heter han? Austbø. Plutselig er Sander Svendsen er jo helt vill om dagen. Han er jo
spiller tiki-taka inn i altså, motstanderen. Trippic er Trippic. Plutselig Salvesen begynner å putte mål. Det er sånn, hei, hva skjer? Mister spillere. De, spillerne deres forsvinner til Sarpsborg, til Glimt. Plutselig er det bare gutta bare står og kjører kampen. Ja, så skal vi si at det var ikke akkurat det var godt hjemme de møtte da. Som ikke hadde vunnet på, vet ikke hvor lenge siden eller etter eller før LSK. Så, og LSK som ligger på 15. plass, var ikke det så imponerende egentlig. Så jeg tror vi skal ta det, hva heter det? Klypesalt? Ta det med en klypesalt. Ja, ja. Kult er det i hvert fall. Kan vi ta turen til Odd Rosenborg da, eller? Om vi skal ta turen til Odd Rosenborg. Odd Rosenborg? Det er til og med, folk gidder jo ikke engang å feire når de skårer mot Odd. Selvfølgelig ikke, det er jo... Nei, det har gått så langt nå at folk gidder ikke å feire når de skårer mot Odd. Noah Holm sa at han avventet feiring fordi han ikke stoler på noen dommere lenger. Kompis, han ga ikke å score fordi det var mot Odd. Det er som å spille mot et B-lag. Han spilte, det er som når du ikke er med på i A-lagstroppen, og du må spille B-lagskamp dagen etterpå. Så han skårer som, det er samme egentlig, for det er ingenting å si. Ja. Men det er jo helt, jeg visste ikke at han har fått så mange avgjørelser mot seg. Nei, sånne vareavgjørelser? Nei. Er han litt sånn, er han rart, litt sånn Nicholas Jackson i Chelsea... Uheldig, eller? Nicholas Jackson, han vet ikke hva offside er. Han kan jo stå 10 meter på feil side og ikke skjønne hvorfor han blir avblåst offside. Men jeg skjønner hvorfor Holm ikke, Rosenborg. At han ikke feirer. Rosenborg. Fordi Bakai er langt, langt bak han. Han kan ikke se det. Rosenborg har 3 strake. 4 på de siste 5. 5. På de siste 7. Kun 1 tap på de siste 7. De flyr oppover på tabellen. Ja, og det er ikke så vanskelig, fordi alle andre surrer jo. De ligger nå på 6. plass. De har fått en avstand til nedre halvdel. Ja, men det er som vi snakket om sist, at Rosenborg, altså, nå har de hentet Seide hjem igjen. Noah har begynt å åpne målkontoen. Og så Nypa nå, som de benka som i midtuka her, som de spilte mot LSK, bare ta det kjapt, så skårte han jo hat-trick. Bare fordi han var forbanna, så tenkte han at, vet du hva, nå skal jeg bare vise dere alle sammen. Så han skårer like godt hat-trick. Alfred Johansson, han er 33 år gammel også, 1990-modell. Han er ikke tidligere fotballspiller, meg kjent. Han har fotballgru i hvert fall. Ja, men er det sånn at man skal kutte ut disse gamle traverne, Kjetil Rekdal og gjenget? Du ringer Kjetil Rekdal hvis du vil prøve å holde plassen. Men Rosenborg trenger ikke å prøve å holde plassen, det greier de fint seg. Fordi altså, så godt betalt som noen av de spillerne har, og de har spillet som Ole Selnes, og så er det Nypan som er 200 millioner objekt til dem, så... Pereira er bra, og så kan de hente hjem Konradsen Seide. Hei, kompis. Han har ikke spillet for noen småklubber han heller, altså. Det er godt betalt i Odd da. Det er det, men jeg vet ikke hva de driver med. Snart har de ikke jobb. I etteren i hvert fall. Snart har de ikke jobb. Men er det sånn at... Det her er, han har vært trener lenge, men han er ung. Er det sånn at det er veien å gå i fremtiden? Ikke hente inn tidligere fotballspillere, noen av dem gjør det synes jeg også. Ja, hvorfor ikke? Men det er mange, nå er det mange, mange trenere som tar utdannelse, mastergrader og alt inn i fotball. Kini, er det her veien å gå? Det er kult at folk prøver noe nytt, da. Det er det som er nice her. Når, det er hyggelig. Når først det gikk så dårlig med Rosenborg, sånn som det har gjort de siste årene, så var det sånn at hei, vi kan faktisk prøve noe helt nytt. Vi trenger ikke å hente noe som noen vet hva er. Vi kan bare hente egentlig hva som helst. Og det gjør de jo egentlig da. De henter jo hva som helst juniortrener i København. Og så har det faktisk vært sånn at
resultatene deres har egentlig vært ganske dårlig fram til de siste 5-6 kampene. De lå jo langt der nede. Og så ser du nå da at de siste kampene har begynt å vinne. Det er sånn, hvis Rosenborg kommer på en femteplass i årets sesong, så er det er en sinnssyk prestasjon. Ja, ja. Kjempebra prestasjon. Og en seier mot Manchester United oppi der også. Ja, det driter man i. Ja. Er ikke det en fin statistikk også? Nei, det er ingen som bryr seg om det. Alle slår United, til og med Brighton. med gamle United-gutter. Med en kar som ikke sikter til på topp. Han får det til i en klubb som Brighton. Så jeg tror til dag kan du ta frem den pussefila si og gnikke på toppen av huet og sjekke om det kommer noen tre ønsker fra en ånd opp av huet. Han henter jo bare Ajax og gutter. Og han er bomma. Han fikk jo egentlig sparken, men han lurte seg. Unggutten i Rosenborg, Broholm. Kompis, det er mer enn én. Du har Reitan Sunde. Du har Nipan. Jeg snakker om unggutten Broholm. Du har Broholm. Du har Noah Holm, han er ganske ung han også. Ja, det er ungt lag. Hvor kommer de fra? Ja. Pang, de kommer inn og... Og Tangvik. De har faktisk... Tangvik? Men de har masse spillere som er fra Trondheim. Ja. Edvard Tagset. Ja. Selnes da. Han er ikke ung da. Han er ikke ung da, men han er Trondheim-gutt. Ja. Og hjemmente Mikkel Konradsen Seide. Ja. De bygger lag. Ja, de har til og med opsjon på han. Det var runden vi hadde. Emil eller Mikkel? Hæ? Emil. Er ikke det? Ja. Han har Emil kommet Konradsen nå. Seide, ja. Ja, han hentet de nå. Ja. Er det Emil? Det står på VG, står det Mikkel? Kompis. Det er to, det er brødre. Mikkel er Mikkel. Er store, jeg snakker om Mikkel. Er det storbrødre eller tvillinger? Er det kanskje tvillinger? Nei, det er jeg usikker på, altså. Det er Emil og Mikkel. Ja, ja. Han ene dro jo til, han dro vel til Italia, var det ikke det? Jo, han dro til Italia. Og så tilbake igjen. Han har spilt i Sassuolo i Serie A. Ja, det koster å hente en sånn spiller hjemme igjen nå, da. Ja, han er på lån, da. Så jeg tipper kanskje de betaler. Ja, men på lån, det koster å hente han på lån. Ja, ja, det er ikke billig. Ja. Men det er jo en smart greie å gjøre, da. Å hente spillere på lån. Med opsjon. For å betale litt, for å teste dem. Ja, med opsjon til kjøp. Han her er bare, hva da, kanskje 22 år. Ja, han er ikke gammel. Han dro tidlig. Får vi klink med linker, da? Ja, hva gjør vi med Odd? Nå spilte ikke... Nei, Emil er født i 2001. Ja, der ser du. Men Lindqvist, de hentet faktisk Kjetil Haug som keeper, fordi jeg vet ikke hva som har skjedd med André Hansen. Men Odd hentet Kjetil Haug. Det er fordi André Hansen er pensjonist, jeg sa det til deg. Han kom hjem for å slappe av. Selvfølgelig gjorde det. Han har jo spilt alt til nå. Ja. Men så skjønte de at, hei, han gjør ikke det han skal. Vi må hente noe andre. Neida. Ja, men hva mener du, da gjør vi med Odd? Det er ikke noe å gjøre med Odd, kompis. De står med, hva heter det, de har tråkket i kviksand, og de kom seg aldri ut, og ingen gadde hjelpe dem. Ingen gadde hjelpe dem? Ingen! Du, helt ærlig, når du ser på Lille det landet... Lillesen prøver alt de kan, men det går ikke. Ja. Kenny, André Hansen er lagtingsskadd. Jeg tror det er lov til, nå er overgangsvinduet åpent, altså, det er greit, men jeg tror faktisk det er lov til å hente en keeper. Ja, det har jeg også hørt. Selv om overgangsvinduet er stengt. Ja. Er det lov. Men når jeg ser de spillerne som spiller på Odd, jeg tenkte, hei, det kan ikke være mulig at dere skal ligge nederst på tabellen. Jørgensen, Hussein, Sinjan, Bakai, Børven. Ja. Ah. Det er jo helt sykt. Jeg mener på Jørgensen, Hussein og Sinjan, men... Nei, Sinjan. Ja,
Bilal Nije, Ja, han har jo sittet Bang, på benken. Han er jo ute Bang i kulda. Kittelsen, Solholm Johansen. Ja, men jeg ser, det er jo spillere som er der. Tobias Svendsen. Hæ? De ligger jo helt sist. Når får treneren sparken? Nei, nå må de bare ha han ut sesongen. Nei, nå er det for sent. Nå er det jo for sent. Han skal bare ødelegge hele laget. Får han bli, eller forlater han skuta etter sesongen? Hæ? Forlater skuta? Han må jo være med den ned. Nei, det får han ikke lov til. Han får lov til det? Nei, det får han ikke lov til. Men jeg tror ikke de bytter trener nå. Jeg skjønner at Lillestrøm bytta trener. Der var det jo... han dro til United, og assistenttreneren tok over, og det har bare gått ingen som har kjøpt det assistenttreneren har sagt. Der er det liksom bare vært naturlig. Men her er det jo... Her må de fysisk sparke han. Og det er ikke noen vits når det er 10 kamper igjen. Får vi klink med link? Nei. Det har vært så mye stress med det der med fødsel og mikrofoner og hele... Du har jo ikke fødet engang. Nei, men det har vært du så hadde, mye greier. Kini, menn kan ikke føde barn. Ikke enda. Nei, han, det kommer han, senere. Nei, selvfølgelig ikke. Han så, er jo langt på ordning. Så vet du hva? Vi sparer... Jeg har en. Det jeg skulle si var at nå kan dere to komme med noe klink. Klinke ned linken. Ja. Kjør da, Kenny. Det er jo Mr. Skjærvik i Tromsø som jubler gamle kompiser opp i trynet etter å vinne 1-0. Altså, hei, når en spiller... vet du hva det blir som? Vet du hva det blir som? Jeg har en perfekt sammenligning. Det blir som hvis du går i en duell, og han spiller du går i duell med, han brekker beinet og ligger nede og roper på hjelp. Da står du over han, og så skriker du deilig, jeg vant duellen. Deilig! Deilig! Yes! Helt hjerneblødning. Helt hjerneblødning. Liksom, etter kampen, du har spilt med, gå bort og snakk med gutta og si hei. Kom han da, faen, håper det går bra med dere. Kom dere opp igjen og liksom... Han håper jo ikke det, tydeligvis. Nei, han håper det går dritt. Nei, du, ikke bare det. Han fikk muligheten etterpå til å si, gutta... Angrer du? De spørte han halvtime senere på et intervju. Angrer du på måten du feiret på foran fansen? Han bare, nei, nei. Bare litt overtenning. Litt overtenning? Ja, han sa vi får legge den på overtenning. Har du noe positivt? Ja. Det er han kameraten som spiller på Tromsø, han Vetle Skjærvik. Det er jo deilig å se også, da. Det er jo gøy å se. Oh, ja. Så du bare tok den enkle veien ut og bare snudde på hodet? Det er litt kult å se også, da. Det er litt kult å se. At, det er jævla deilig, skal jeg si det. Jeg hyller det. Hva skjer? Tenk etter en kamp, folk står og holder deg opp til drakt. Har du sett? Han har null reaksjon i trynet når Gabriel som står der. Han bare står sånn... Hæ? Det siste som de manglet var at når han Gabrielsen holdt den sånn, han skulle bare stått sånn. Hva var det han, jeg vet ikke, fikk dere med dere når Jamie Vardy putta mot Tottenham? Når han sto og feiret på 1-0? Ja. Wow. Akkurat sånn her, altså. Han var klasse, altså, Vetle Skjærvik, altså, legende. Og med det, lyttere, så sier vi, kom deg inn på Fantasy Premier League-ligaen vår. Det er lenke i høydepunkter på Instagram. Du kan vinne fotballdrakt. Det er premier underveis. Og hvis du abonnerer på Patreon, så er du med i trekninga. Eller du er ikke med i trekninga. Vinner du ligaen da, så er du på fotballtur med oss. Et sted i Europa. Og så gi tilbakemelding på lyden. Ja, lyden. Vi beklager igjen. Gutta er i siste liten og skal rigge opp utstyr. Da går ikke ting som det skal. Aldri kjøp noe fra disse ubrukelige menneskene. Link viser Røde sitt podcastutstyr. Mikrofonen vi har kjøpt, den funket ikke så bra. Vi har også Eliteserien Fancy.
Der har Link og Kine gitt opp. Jeg har en ganske grei runde. Gitt Der. Opp? Jeg har jo Saltnes og Trippic. Poenget ditt, da? Hva ligger du på Nei, der, da? Jeg cappa Eriksen, så jeg bomma der. Jeg cappa Salvesen. Ja, det lønte seg, det. Jeg har meldt meg ut av Eliteserien. Kos dere. Jeg hadde Trippic og Salvesen, men jeg hadde Stengel. Det er ikke anbefales å ha. Ett poeng fikk han. Godse, skjerp dere. Link er i ferd med å terminere sitt evigvarende medlemskap. Som aldri. En gang blå, alltid blå. Jævla smurf. Igjen, takk for at du lytter. Jeg svetter ihjel i Spania. Håper du ikke fryser ihjel i Norge. Vi høres.